Det må gjøre det. Ja. Ser du. Filme inn fra bakkeplan, inn mot butikken i Hennes Maurits. Det kunne være at dere planlegger et brekk der inne, eller for å kopiere butikken identisk. Og det kalles bedriftsspionasje. Ser du en film? Ja, men trenger ikke filme meg. Det er vektig. Du filmer meg. Du filmer litt flatland. Ja, sykt.